I gamle dager så lekte man en lek som het ring på spring. Eller ring på stikke. Ring på stikke. Og da var det sånn at du skulle ringe på og løpe så fort du kunne. Og du tenker, hvis vi gjør det som voksne, så blir det for lett. Så derfor så har vi tenkt å piffe det opp litt igjen. Vi innfører en ekstra regel som gjør det vanskeligere for oss. Nemlig at det kun er lov å ta tre steg før man gjemmer seg. Ok. Hvem var det? Det var meg. Jeg bare prøvde å gjemme meg. Det var ikke noe mer? Nei. Hva henger du der? Yeah.